Hei alle sammen, og velkommen tilbake til Norway Twins. Dette er første videoen i oktober-bloggserien vår om Halloween. I dag så skal vi ta for oss litt Halloween-snacks. Vi har tre forskjellige snacks vi skal lage i dag. Den første, det er sånn Frankenstein-hoder-snacks. Utrolig kul hvis han blir seende ut sånn som jeg tror han blir. Dette er en Pinterest-inspirert snacks. Og det du trenger, det er marshmallows, hvit kokesjokolade, melkesjokolade eller vanlig kokesjokolade, grønn konditorfarve og svart fondant. Vi begynner hele greia med å ta og putte den hvite sjokoladen opp i en bolle som tåler varme. Nå skal vi ha den her over en kjele med kokende vann fram til sjokoladen er smelta. Nå er sjokoladen smelta, så da tar vi et par Bubbles! Mine. Ja, da tar vi et par dråper med grønn konditorfarve oppi der. Og så blander vi og ser om vi kanskje har fått riktig farge. Her må det mer farge til. Ok, da har vi smeltet den. Han ble en veldig rar konsistens, men Robin hjalp oss å redde den. Så nå skal vi bare duppe marshmallowsen oppi her. Og få den til å legge seg over hele. Så kommer den til å bli igjen der. Den kommer jo ikke til å bli med opp den på pinnen. Og så prøve å gjøre det så rett som mulig. Dette er ikke rett. It's like a fine craft. Da skal vi smelte litt vanlig melkesjokolade for å bruke som håret til Frankenstein. Her trenger man da ikke like mye, for man skal bare ha litt hår. Og så over på vannbadet igjen. Av den svarte fondanten skal vi nå lage øyne og munn. Munn har vi gjort ferdig, altså det er bare til å forme. Og våres Frankenstein skal være blid. Fordi han er happy, fordi det er Halloween. Lager vi bare sånne små, runde baller av svart fondant. Og så har jeg sånne pynteperler, eller hva det heter for noe. Oi, som jeg da trenger bare to av. Som du bare setter ned i midten. Og så er det et øye. Til øra eller antennene, eller hva jeg skal kalle det, så skal vi bruke sånne saltstenger som jeg bare har kuttet opp i små biter. Da har sjokoladen ganske bra stivnet, så nå skal vi duppe den opp i den mørke sjokoladen for å lage hår. Ja, dupper vi den opp i sånn. Ups. Så prøver vi at han ikke får pannlugg. Han fikk litt pannlugg. Han fikk en sånn svung på håret sitt. Men det går. Så skal vi da sette på to øyne. Så tar vi en liten munn. Og så må han da få anboltene på siden her. Se! Den søteste Frankenstein ever! Han! Jeg skal ikke spise den. Til neste ting så har vi smeltet nok en plate med hvit kokosjokolade. Oppi der har vi hatt litt oransje konditorfarve, eller sånn konditorgelé, eller hva det heter for noe. Nå skal vi blande oppi puffa ris. Da bare tar vi litt puffa ris av gangen for å se hvor mye vi trenger. Da skal dette få lov til å avkjøle seg litt før jeg begynner å forme det til baller, og så skal vi pynte det etterpå. Da har vi blandet marsipan med grønn konditorfarge, slik at vi kan lage toppene på gresskaret. Og nå skal vi forme gresskar av denne puffa ris-miksen. Jeg tenker at vi bruker cirka en spiseskje i hver... Åh, dette her er klistet! Åh, dette er klistet! Men ok. Åh... Jeg liker ikke å bli klinte på hendene! Dette må også inn i kjøleskapet for stivende, så vi prøver å la det se ut som baller der.
Jeg ga opp å bruke hendene fordi at det ble alt for klistet, pluss at det ble ikke baller. Så da fyller jeg opp denne ice cream scoop tingen, og så bare it funkt. Så husk på det, folkens, å bruke en sånn her eller to spiseskjer og bare jobbe det inn til en ball, mye bedre. For å lage disse toppene så former jeg liksom den grønne marsipanen som en liten nissehatt. Og så bare setter vi den på toppen sånn. Og så inn i kjøleskapet så de stivner. Det siste vi skal lage er et spindelvev. Og det du trenger, det er ganske kort og enkelt. Greit og enkelt. Kjekt og enkelt. I don't know. Litt grann hvit marsipan. Så trenger du 6 saltstenger. Så trenger du litt strøssel av din fritt valg av farge. Vi skal bruke dette grå. Og så har vi en plate med hvit kokesjokolade som holder på å smeltes, og vannbad på ovnen. Det første jeg skal gjøre nå er at jeg skal ta den hvite marsipanen om til en kule. Og så skal jeg bare presse den litt flat, så han ligger ok. Så stikker vi saltstengene inn i den hvite marsipanen. Presser vi den litt ned igjen. Og da henger de sammen. Da har jeg lagt den hvite smelta sjokoladen i en sprøytepose, og nå skal vi da lage spindelvevmønster. Jeg føler at det skulle vært flere sånne, for mellom her kommer det jo til dette ned. Da strør vi over med strøssel. Nå får jeg litt av alle farger, det var jo ikke meningen. Jeg skulle bare ha grå! Ikke gjør sånn her hjemme. Sånn. Så later vi som dette er på et fint fat. Litt fail og litt morsomt likevel. Det kan dere bestemme helt selv. Men i hvert fall, det er våre 3 forslag til Halloween snacks. Artige ting du kan servere på en Halloween-fest. Hvis dere lager noe av det her, så send oss et bilde, vi vil gjerne se. Tusen takk for at dere så på, og så prates vi i morgen. Ha det!